helt stille blant publikum. Nå har Kamil Stoch fått en gavepakke her og kan vinne hoppuka. Det er bare andre gang Polen har mulighet til å gjøre det. Adam Malysz har gjort det før. Her kommer Stoch. Han leverer det hoppet som vi håpet Tande skulle få til. Han hopper ned mot 140 meter her, Kamil Stoch, som har vondt i hele kroppen. 138,5 meter på Kamil Stoch. Han leverer, og se på polakken her nå. Ja, imponerende hopping av Kamil Stoch. Med det presset han har på seg, sitter igjen på toppen. Vet at hvis han leverer et godt hopp, så vinner han hoppuka, og det gjør han så til de grader. Og det er jo fortjent. Kamil Stoch er en fantastisk utøver som har stått på i så mange år. Er en folkehelt i Polen. Åh, men jeg klarer ikke å være skuffa. Nå er jeg skuffa, Nilsen. Ja, bare å gratulere Stefan Horngacher, den ferske treneren til Polen som har kommet inn foran denne sesongen og gjort underverker med dette laget. Kamil Stoch mot Michael Heiberg her. Her har vi hoppukevinneren. Og skal han også vinne dette?